Det var en gang at Walt Disney skapte et tegnet mesterverk som skulle bli en av de største filmene i historien. Elsket av publikum over hele verden og vinner av 2 Oscar-statuetter. Flott treverk også. Dette klassiker-klenodiet for enhver Disney-samler kan du nå se på kino. Walts egen uforlengdelige Pinocchio. Det er ingen tråd som holder meg. Pinocchio, historien om en dokke av tre som gjerne ville bli en ordentlig gutt. Jeg skal på skolen. Helt riktig, Pinocchio. Og la ut på et fantastisk eventyr med en meget spesiell venn. Det er Gresshoppe. Timmy Gresshoppe. Hei, diddly-di, teater er mitt liv. Pinocchio. Hva skjedde? Med sine uforglemmelige figurer. Vil du være Pinocchios samvittighet? Med spennende øyeblikk. Og vidunderlig musikk. Alle familier burde få oppleve den fabelaktige filmen som har rørt så mange hjerter. Du er en ordentlig gutt! Nå kan du se dette magiske mesterverket på kino og senere på video. Den er så fin. Restaurert til sin opprinnelige kvalitet, både lyd- og billedmessig, er Pinocchio et selvfølgelig ønske for alle som har stirret lengselsfullt mot et stjerneskudd.